hele sammen. Her er min andre vlogg som ambassadør for Hest360 Para. I helgen er jeg i Kristiansand. Der skal vi ha en trening sammen med paragruppen. Så jeg har med meg Delfina, altså Pina, i helgen. Og treneren min Hanna er med. Så, og Bonfire, hun er hjemme. Hun er ikke helt klar ennå. Så i dag i helgen er det Pina som skal til verk. Så nå lørdag og søndag skal jeg ri for en seter Peter Markne. Så det er noe jeg gleder meg veldig til. Jeg har aldri ridd for han før, så, men gleder meg til å høre hva han sier og hvilke ideer og ny kunnskap han kommer med. Så i tillegg til at vi skal ri selv, så er det en masterclass sammen med prinsesse Natalie på lørdagen, hvor det er noen ryttere som skal ri. Så jeg er veldig spent på den også, og høre litt hva hun sier. Og hun har jo lang erfaring som rytter selv, og å trene opp ryttere til høyt internasjonalt nivå. Så det blir veldig spennende å se hva hun fokuserer på i treningen sin. Og så følg med. Så. We have to teach you to not run away from us, you know what I mean? Oh, relax. And I'm also a little bit stiff in the back like your horse, but if I want to have my finger up, I have to go this way. Yeah. And you have also to teach, you have to teach him to go that way. Yeah. Not all the time use his lower neck and get strong. The strong part you feel in your hand is not the mouth. Da er første dag ferdig her på Epona. Det har vært en lang dag, men veldig kjekk. Jeg startet med at jeg så noen av de parrytterne ri. Og så var det en veldig kjekk masterclass med prinsesse Natalie. Hvor det var flere rytter som ri. Det var veldig lærerikt, og det var mange gode poenger. Og du så hvordan hestene endret seg i løpet av timene. Så det var veldig kjekt. Og så var det litt teori, også fra, det var både Natalie og Petter Markne som sto og snakket litt, og vi hadde en lunsj, og de snakket litt om hva de tenkte var viktig for dressuren og ridningen, og igjen så punkterer de at det er grunnridning, altså at det er nøkkel, at hesten må vente, og den må kunne samles før du eventuelt rir riden fremover. Det var veldig kjekt å høre de to stå og snakke om sine erfaringer, og vi kunne stille spørsmål og sånt. Og så var Skøyes der og presenterte litt utstyr i forhold til para og ridefysioterapi, så det var jo veldig relevant for meg. Og så fikk jeg selv ri. Det var også veldig kjekt, og det var veldig fokus igjen på. Altså Pina er en hest som veldig gjerne vil, altså hun skubber veldig mye. Altså det vil si at hun løper ikke fra meg, men at hun er en fremadgående hest. Så, men at hun må lære seg å bære mer av vekten på bakbena. Så det var litt det vi fokuserte på i timen i dag. At hun skal vente. Altså at jeg ikke må holde i tøylet og holde henne på plass. Men at jeg kunne gi tøylet. Og at hun da ikke økte tempoet, men ble i det samme tempoet. Så det var veldig lærerikt, og det er absolutte poenger som jeg skal ta med meg igjen. Og det er jo så kjekt at Hanna er med meg i helgen og sitter og hører på. For da kan vi etterpå snakke om tingene og finne en, altså jobbe, snakke litt om hvordan vi skal gjøre det når vi kommer hjem igjen. Så det var veldig kjekt. From the tail, through the whole body to the nose. Not like this. Just like this. Left hand. Oh, and
we met a little bit more praise, but for now it's important that this word, when it goes to high, like that, now, then they have to make it straight and everything is right. When it goes to high, on the outside way, and all the way, longer than that. Yeah. Da har jeg kommet hjem fra en utrolig kjekk og inspirerende helg på Epona. Der fikk jeg, rev 2 dager for Peter Markene, og det var veldig kjekt. Det var jo, med Peter så var det veldig fokus på grunnridning, og at Pina skulle altså, være... strekke halsen litt mer ned og ut, og at jeg skulle klare å, altså jeg skulle ha litt lengre tøyler, og at jeg skulle kontrollere, altså gjennom halvparadene mine på setet, at de skulle jobbet litt med at de skulle komme litt mer, bedre gjennom det, og at jeg ikke nødvendigvis trenger å stoppe henne i hånden. Nå er jo Pina en hest som har veldig mye power, så og jeg er ikke helt sterk nok til å ta bare halvparad på setet, så det har blitt en periode hvor jeg da har kanskje sittet og holdt litt for mye henne, og hun da har løpt litt fra meg. Så det var kjekt å få en liten reminder på at dette er noe som er veldig viktig, og at jeg må jobbe videre med det. Så det skal jeg absolutt ta tak i nå de neste tidene. I tillegg til at jeg selv red, så satt jeg også og så på de andre parrytterne ri. Og så satt jeg og så på når det var en del elever som red for prinsesse Nathalie, så det var også veldig lærerikt. Og det var veldig kjekt å se liksom den røde tråden mellom rytterne. At det var mye grunnridning, sant? Altså at hestene skal svare både frem og tilbake, og sitsen til rytterne. Og det var liksom veldig fokus på at de, sånn som Nathalie sa, at hun, når hun ser rytter, så gjerne vil hun se de trave litt rundt først. Og så plukker hun en ting som er mest rødt, som hun kalte det. Altså det hun syns var det viktigste, og så var det gjerne det hun startet med, og så gikk hun videre med andre ting. Så det var veldig sånn inspirerende å tenke, altså se på hvordan hun tenkte om ridning, og hun var utrolig flink til å ha med seg publikum og forklare. Og etter hver rytter så spurte hun liksom om det var noen som hadde noen spørsmål til den undervisningen hun hadde gitt den rytteren, så det var veldig lærerikt og veldig kjekt. Så ja, så nå er jeg tilbake i Bergen, og så nå skal vi trene noen uker før vi skal på stevne. Så nå håper jeg det blir stevne på Grenland første helgen i februar. Så nå har vi litt tid på å trene og jobbe mot det. Så det gleder jeg meg til.
kommet hjem etter en veldig kjekk stevnehelg på Grenland. En lang tur frem og tilbake, men det var vel verdt det. Jeg er veldig fornøyd med resultatene. Før stevne så hadde vi jo satt oss noen mål, som, altså noen mål og fokusområder som jeg hadde lyst til å få til når jeg var inne på konkurransebanen. Og det følte jeg virkelig at jeg klarte. Altså jeg hadde liksom, det programmet har jeg følt ofte tidligere har vært litt sånn, blitt litt hakkete, og jeg har liksom ikke helt klart å finne flyten i programmet. Så det var en av målene mine, å finne liksom en fin flyt og harmoni i programmet. Og det føler jeg at jeg klarte i hvert fall stort sett. Det var litt små rusk fremdeles. Og det er noen ting som vi visste egentlig før stevne, men også ble veldig klart på stevne, at det må vi jobbe mer med for før det sitter. Det sitter gjerne 90% på trening, men så får jeg det ikke helt til i stevnesammenheng. Så det er noe som jeg nå må hjem og jobbe mer med. Så det blir fokusområdet de neste par ukene. Det blir de tingene som gikk dårligst, da, hvis man kan si det sånn, på stevnet. Så nå skal jeg hjem og eller nå skal vi se litt på de tingene. Og jeg pleier jo alltid å sette alle protokollet eller sånn inn i et Excel-ark, sånn at jeg samler, for da kan jeg se liksom for eksempel versade til høyre, for eksempel, så kan jeg se hvilken karakter, så setter jeg det bortover da, sånn at jeg kan se hvilken karakter jeg får av hver enkelt dommer. For da kan jeg se liksom etter hvert, nå har jeg bare tatt de første stevne, men når jeg har ridd litt flere stevne i løpet av sesongen, så kan jeg både se hvilken øvelser som er våre svakeste, altså som vi får dårligst karakter på, men så kan jeg også se om det er noen av øvelsene som stiger, sant? Hvis vi for eksempel travert til høyre, hvis det, den er vi fremdeles ikke helt stødig på, så kan jeg se liksom i løpet av sesongen om den går, altså jeg får høyere karakterer på den etter hvert. Nå er jo det en av våre fokusområder selvfølgelig, for dette er en liten utfordring. Så det er liksom kjekt. Jeg er jo litt sånn nørdete og liker systemer, så det er en veldig kjekk måte å kunne se litt om tingene forbedrer seg, og det gir meg motivasjon og også å kunne se de enkelte poengene til hver dommer utenfor hver øvelse og sammenligne litt. Så det er en måte som jeg bruker litt for meg selv for å holde meg litt opp og gå og holde motivasjonen oppe og finne fokusområder.